Ja, da starter vi opp igjen. Det var en ting som jeg ikke kommenterte så mye i første time. Det var dette med rettighetsetikk. Den lå jo under det vi kalte for pliktetikken. Og det vil, rettighetsetikk vil si at man skal handle slik at andres rettigheter blir ivaretatt. Og det at noen har rettigheter vil jo si at andre har plikter. Slik at det, og da på en måte handler du på en måte på vegne av dem som har rettigheten, og derfor blir det på en måte i slektskap med, det ligger jo innenfor pliktetikken da. Jeg tenkte før vi går videre nå på moral og sånn, så tenkte jeg bare prøve å lufte litt tankene rundt, hva slags type etiker tror du revisorer tradisjonelt er? Hva slags etikertype er den typiske revisoren? Jeg tror en ting som er så sentralt hos de fleste revisorer, det er bare pliktetikker. Altså på en måte de handler det som er deres jobb og deres rolle som revisor på vegne av revisorstanden, og gjør det som er deres plikt. Stort sett da å si fra hvis ting er galt. Tenk ikke så mye på konsekvenser for det aktuelle, men si fra hvis ting er galt. Men jeg tror nok også at de er litt sånn nytteetikker, og vel da kanskje nyttetrigger i form av egoist, for de tenker nok først og fremst på egen ryggdekning i forhold til erstatningssak. Jeg tror ikke revisor tenker så mye på for eksempel å trygge arbeidsplasser og ta hensyn til altså om en bedrift blir nedlagt og sånn. Jeg tror han tenker mest i forhold til å ha ryggdekning i forhold til en eventuell erstatningssak. Så jeg tror revisor er et type etiker en plass i kombinasjon med pliktetiker og nytteetiker i form av å tenke på egen ryggdekning. Sånn. I skjæringspunktet er en plass. I læreboka så er det for øvrig også en annen, jeg skal bare gå raskt igjen med en del andre ting som er med i læreboka. Det er jo også diskutert begrepet moral da. Det vi mener er riktig, altså samfunnet mener riktig. Og det stilles da spørsmålet med om moralbegrepet er universelt. Og der kan man trygt si at det ikke er. Det som er ansett som en umoralsk plass, er jo ansett som aktverdig handling en annen del av verden, kanskje. Gull nevner jo eksempel på homofili, da, som er lovlig en del samfunn, og som er høyst umoralsk i andre deler av verden, for eksempel. Så moralen vil nok, det er innmari ulikt hva som er akseptert i ulike samfunn og ulike deler av verden. Begrepet integritet brukes en del også i den regler for etikk til revisoreringen, som vi skal komme tilbake til. Og defineres som å handle i samsvar med sitt eget etikksyn, altså på en måte at du tror mot deg selv, da, i samsvar med din egen overbevisning. Gulden bruker også litt tid på den gyllene regelen, det at du skal gjøre mot andre det du vil at de skal gjøre mot deg. Altså hvis du forventer at andre skal være ærlig mot deg, så er du ærlig mot dem, du også, tilbake. Vurderingskriterier. Det er noe som heter Josephson's Institute of Ethics, borte i USA. De opererer med noen sånne vurderingskriterier i forhold til etiske valg. Og det er definert til bare nevne, det er pålitelighet, respekt, ansvarlighet, rettferdighet, omsorg og godt borgerskap. Litt sånn amerikansk der da. Og en del av disse vurderingskriteriene er da lovregulert, mens andre ikke er det. Og de har en syvtrinsanalyse og belytningsmodell. Den trenger dere ikke kunne, det holder jo med en. Og den er på en måte da ikke nytteetisk, men dydsetisk. Den gjør det som er en dyd for i din rolle som revisor, da, for å si det sånn. Men dere ser jo at mange av punkter der er ganske like dem vi hadde i vår modell. Det står blant annet tenk før du handler. Det gjelder jo egentlig på alle livets områder, spør du med. Klargjør formålene. Få nødvendig oversikt over fakta. Identifisere mulige handlinger. Vurder de mulige handlingene. Velg handling. Og overvåk resultat av handling og korrigere om nødvendig. Handling velger ut fra moralske betraktninger, men tar også hensyn til nyttemessige betraktninger. Men først og fremst, man trekker også da mye inn moral her da. Så det er flere alternative sånne beslutningsmodeller egentlig. Gulden tar med to, mens vi konsentrerer oss om den 8-trinnsmodellen som vi så på i forrige time.
Et, Gunnen bruker også et kapittel på dette med rasjonalisering, bare nevne det, som et, også et interessant menneskelig fenomen, som vi sikkert har hørt om. Altså, rasjonalisering er at beslutningstakeren argumenterer for at en handling er akseptabel, etisk og eller moralsk, det tross at den innerst inne vet at den ikke er det. Eksempler, det er jo at hensikt og helliga midler, på en måte at det her kan gjøre for at det, ja, målet er viktig til en alle. Ingen får vite om det. Hvis ikke jeg gjør det, så gjør noen andre det. Og så har dere, kjenner dere sikkert igjen dette. Det er en engangsforeteelse. Jeg skal bare gjøre det denne ene gangen, men jeg har gjort det nå, så jeg skal ikke gjøre det for en gang. Og så mange som sier at jeg får bare det jeg har fått beskjed om, og på en måte skyver ansvaret over på den man har fått beskjed om. Det var jo også en tidligere minister som sa at som rettferdiggjorde å ha gratis flybilletter, og sa at flyet går jo likevel, det koster ikke noe mer at han satt på. Du kan jo stille bort på gaten i, på året og prøve å påstå det da, jeg tror neppe du slipper inn. Men det er jo sånn typisk for å rettferdiggjøre egne handlinger. Og så sier man at det ikke er noe ulovlig ved det, og jeg tjener ikke på det selv, det er andre som tjener på det her. Og med ondt skal ond skal fordrives. Det er sånn, av og til så handler man irrasjonelt. Altså man, eller sånn, man rasjonaliserer, man rettferdiggjør egne handlinger, for å si det sånn. Ja, så har vi dette med revisforeningen har sitt eget navigasjonshjul. Nå skal vi over på revisforeningens etiske regler. Og dem er... De er jo revisor håndbok, men de opererer også med et navigasjonshjul da. Når du står og har et eller annet dilemma, så må du vurdere en rekke forhold da. Du må tenke på profesjonell, vi kan gå sånn da, profesjonell adferd først. Altså, du må tenke på omdømme til revisjonen, svekke løsningen min eller bransjens troverdighet. Altså hvis det her nå kommer for en dag, vil det egentlig bli et skudd for baugen for revisjonsbransjen. Dårlig renommé, altså det er klart at det som skjedde med Finance Credit og det som skjedde med sponsorservice svekket jo omdømmet til revisjon, og ikke minst Enron-saken i USA svekket jo omdømmet noe så formidabelt. Det bør du sjekke ut. Du bør også sjekke ut om du har gjort om det revisjonsmessige er bra nok, altså på en måte om du har revidert henne til god revisjonsskikk. Foretatt en god risikovurdering, bevisvurdering, oppdragsvurdering og nummerert brev, og at du har en OK revisjonsberetning, og så videre. Du bør også ta hensyn til brukernes forventning, forventning til revisors uttalelse og revisors egenskaper hos dem. Har du på en måte, kan du stå inne for det. Moral, er løsningen riktig moralsk? Har du handlet i samsvar med din egen overbevisning? Altså har du brukt din integritet? Er løsningen i samsvar med mine verdier? Og til slutt da, så må du tenke etikk. Er løsningen i tråd med etiske prinsipp? Og her kommer da disse etiske reglene til revisorforeningen inn. Og dem har dere da i revisors håndbok på side, skal vi se, det er punkt 4.1 i revisors håndbok. Og da er vi... Skal vi se. I den blå utgaven ser vi på side 891. Side 891. Der har dere innholdsfortegnelsen. Og det er dem vi nå skal gjennomgå da. De må gjøre på en 30 sider eller noe sånt. Vi skal gå litt gjennom dem, slik at dere er litt kjent igjen. Dette er et prinsippbasert regelverk som stiller krav om at revisor identifiserer, vurderer og håndterer trusler mot etterlevelsen av de grunnleggende prinsippene. Altså skal en til enhver tid identifisere, vurdere og håndtere trusler mot etterlevelsen. Og det, på en måte, det, som er, det man prøver å etterleve gjennom dette, det er at allmennheten alltid kan ha tillit til revisor, uavhengig om vedkommende praktiserer eller ikke. For det regelverket her gjelder alle medlemmene i revisorforeningen, uavhengig om de praktiserer i revisjon eller ikke. Men er du medlem, så plikter du å følge dem her. Så selv om du ikke praktiserer revisjon lenger, så plikter du å følge de etiske reglene. Altså du skal identifisere, vurdere og håndtere truslene, slik at du kan etterleve prinsippene.
Det er en, det er tre deler. Det er del A som gjelder alle medlemmene, del B som gjelder praktiserende revisorer, og del C som gjelder ikke praktiserende revisorer. Og for alle revisormedlemmer så gjelder det da en del grunnleggende prinsipp, og dem er da definert, først så definerer de fem typer trusler. Fem typer trusler som vi skal se på. Egen interessetrussel, egen kontrolltrussel, partsrepresentanttrussel, fortrolighetstrussel og presstrussel. Videre så definerer man fem viktige prinsipp. Og hvis dere blar om da på side 892, så står de grunnleggende prinsippene. Som liksom, altså det står i 100.4, at revisor skal etterleve følgende grunnleggende prinsipper. Skal vi se. Og da handler det om integritet, og da, hvis du da ser bladet om en til, så står så er dem, det er redegjort for de prinsippene der. Altså bladet på side 894, så redegjøres det i punkt 110, 120 og så videre for de fem prinsippene. Prinsippene er altså integritet, objektivitet, faglig kompetanse og tilbørlig aktsomhet, konfidensialitet og profesjonell adferd. Altså det er de fem grunnleggende prinsippene. Del B og C, bare ta det først. Del B gjelder praktiserende revisorer, og del C gjelder for revisorer som driver med annen virksomhet. Og vi skal også senere gå inn på del B. Der har du da, illustrerer man en rekke forhold, hvor det er viktig å etterleve de etiske prinsippene. For eksempel i forbindelse med klientoppdrag, ikke minst i forbindelse med interessekonflikter, ulike oppfatning av korreksjoner for eksempel, honorar, gaver og sånne ting. Her, der ligger det da, i del B så ligger det en rekke regler og retningslinjer for hvordan praktiserende revisor skal opptre. Vi har altså fem prinsipp, og så har vi fem trusler. Og vi skal først se på disse truslene. Truslene, de er definert i 100.10 på side 893. Der ser dere der er de truslene ramsa opp. Og egeninteressetrusselen, det går da på egne interesser som går på tvers av klientens eller brukerens interesser. Det er den første typen trussel. Altså revisor har egen interesse i klienten. Det kan for eksempel være fordi at revisor er innmari økonomisk avhengig av honorar for klienten, eller at revisor vurderer fremtidig ansettelse hos klienten. Hvis dere ser da på side 893, 100.10, så står der egeninteressetrusler nevnt. Og hvis dere da blar litt lenger tilbake på side 897, så ser dere der på i punkt 897, altså punkt 200.4, så ser dere eksempel på omstendigheter som kan skape egeninteressetrusler for en praktiserende revisor. Omfatter, men er ikke begrenset til. Og der står det rammes opp en del eksempel på omstendigheter eller situasjoner som kan skape sånne egeninteressetrusler. Slik at det jeg anbefaler dere, det er i 100.10 bokstav A på side 893, så kan dere da skrive jamfør 200.4. 200.4. For da er det oppgitt en rekke eksempler lenger bak der. Så det er egen interessetrussel. Altså at du har en interesse i klienten utover det å være revisor. Kan for eksempel være, hvis du blir forelsket av økonomidirektøren, sant, da har du et problem. Men bare, da har du plutselig en voldsom egen interesse utover å være revisor. Og da begynner vel også habiliteten å bli ganske skrantende, skulle jeg tro. Men bare slik at dere husker det. Ofte sånne spesielle tilfeller som kanskje gjør det enklest å huske. Ja.
Egen kontrolltrussel, direkte eller betydelig innflytelse på en informasjon som skal revideres eller attesteres. Revisor, for eksempel utarbeidet informasjon, skal benyttes i årsregnskapet. Altså rett og slett det at du kontrollerer du kommer i skade for å kontrollere arbeidet du selv har utført. Egen kontroll. Og da vil jeg anbefale dere i 100.10 bokstav B, hvor egen kontroll står definert, så vil jeg anbefale dere å skrive jamfør 200.5. For der er det da ramset opp en del eksempel som kan skape egenkontrolltrusler. Så du må passe på at du ikke involverer på en sånn måte at du kan risikere å måtte revidere ting du selv har vært med på. Så har du partsrepresentantstrussel. Det står da i bokstav C på side 893. Det er definert som fremmer klientens interesse i slik grad at det kan oppfattes at revisor ikke er objektiv. For eksempel hvis revisor markedsfører klientens aksjer, hallo, du må kjøpe aksjer i det selskapet i revisor i, da har du tråkket over streken. Du kan ikke på en måte representere selskapet. Og bak bokstav C så bør dere da skrive jamfør 200.6. Punkt 6. Altså, ja, dere vil jo sikkert huske det nå, da, men det er greit å liksom ha den referansen klar også i en stresset eksamenssituasjon, hvor du vet da hvor du finner eksempel på det, like bak. Så vi to typer til. Fortrolighetstrussel, fordelaktig standpunkt i klientens interesse på grunn av nære forbindelse med klienten. For eksempel revisor aksepterer gave fra klienten, eller revisor har en nærstående styre hos klienten, som ikke rammes av objektiv uavhengighet, men som likevel da kan representere en fortrolighetstrussel. Det blir for fortrolig. Blir for nært. Og bak bokstav D da, på side 893, så kan dere skrive jamfør 200, punkt, da blir neste punkt da, hva blir det? Fortrolighetstrussel, punkt 7. Punkt 7. Og så kan du ha presstrussel. Det er reelle eller oppfattet trusler fra styret som forhindrer revisor fra å handle objektivt. For eksempel, revisor trues med tap av oppdrag som følge av uenighet med styret. Hvis du ikke korrigerer slik som vi vil, så finner vi oss en annen revisor. Altså kan bli utsatt for presstrussel. Og det er da punkt 200.8 som er referanse en del eksempel der. True med rettssak, true med utskifting av revisor. Press for å få gjennomført en uberettiget reduksjon av arbeidsomfang for å få redusert honorare og så videre. Trues med tap. Så det er truslene. Og så poenget da med disse etiske reglene, det er at du skal gjennomføre tiltak som reduserer truslene til et akseptabelt nivå. Og i noen tilfeller så kan det medføre rett og slett at du må si fra det oppdraget. Det er ingen annen måte å redusere trusselen på enn å si fra det oppdraget. Og det står litt om her, i 100.2 i reglene, så står det at med mindre truslene ikke er klart ubetydelige, må revisor vurdere og anvende forholdsregler for å eliminere eller redusere truslene til et akseptabelt nivå. Altså at du må redusere truslene. Og kanskje medføre det som sagt, at du må si opp. Her står det også i punkt 100.8, revisor kan utilsiktet bryte en bestemmelse i disse reglene. Avhengig av forholdsart og betydning vil et slikt utilsiktet brudd vanligvis ikke setter etterlevelsen av de grunnleggende prinsippene i fare, forutsatt at bruddet blir korrigert umiddelbart etter at det er oppdaget, og at nødvendige forholdsregler blir anvendt. Så står det også i 290.35, vurdering av trusler mot uavhengigheten. Det kan forekomme at revisjonsselskapet, et samarbeidende selskap eller en person utilsiktet bryter bestemmelsene, og det vil også da sette uavhengigheten i fare. Og det betinger da at bruddet når det oppdages, omgående korrigeres og eventuelle nødvendige forholdsregler anvendes. Skal jeg bare kort gå gjennom de fem grunnleggende prinsippene. Og de står da i egne punkt i standarden. Det første som tas er jo integritet, det har vært innom før, og handler i tråd med sin egen overbevisning, sine egne etiske prinsipp. Det inkluderer jo at du er ærlig og redelig, at du ikke gir eller støtter uttalelser, rapporter eller opplysninger som revisor tror inneholder feil.
altså hvis du vet om en feil, så må vi aldri finne på å altså, velvitende skrive under noe som feil. Eller villedende utsagn, det jo det kalt til profesjonelt selvmord. Eller må ikke støtte uttalelser som inneholder utsagn og opplysninger som framsatt på en uforsvarlig måte, eller som utelater eller tilfører opplysninger. Det omfatter også integritet, omfatter også evnen til å motstå press, og for eksempel trusler om revisorskifte. Og det klart at integriteten blir satt på prøve når man kommer ut for en del ubehagelige problemstillinger. For eksempel som han Gomez gjorde, altså José, eksempel i forrige time. Og vi skal senere også se på et case knyttet til Colboat. Et eksempel i læreboka til Gulden. Hvor også du har et dilemma skal i... Altså, det dilemma man ofte kommer opp i jo, la oss si for eksempel, å ta forbehold i en revisjonsberetning, eller presisering for eksempel om fortsatt drift. Vel vite noe om at... Eller, sånn, du kan kanskje tro at dersom du sier fra i revisjonsberetningen, så kan det være det som gjør at selskapet slås konkurs. Banken vil reagere på revisjonsberetningen. Kontra å ikke si fra og håpe at det her går over. Altså du kan jo gjennom uttalelser i din revisjonsberetning være den som på en måte kanskje setter i gang konkursprosessen. Men da spørs du om hvem du tenker på og hva du tenker på. Og det Colboat eksempelet er ganske interessant i sånn måte. Men det er jo på en måte å stå oppreist også når det bles da, for å si det sånn. Reflekterer du egne handlinger, ja. Dine handlinger egnet til å forskyve etiske normer i negativ retning? Sånn, lar du det drive med? Din egen opptreden i samsvar med det du forventer av andre, må du tenke? Hva forventer du at andre skulle gjort i den situasjonen? Deler du din kjernekunnskap med dine kollegaer? Hvordan håndterer du situasjoner der du merker at du eller andre har gjort en feil eller opptrådt uetisk? Objektivitet. Ikke svekke sin profesjonelle eller forretningsmessige vurdering som følge av å være forutinntatt, at det kan oppstå interessekonflikter, eller utebørlig påvirkning fra andre. Tilfelle med interessekonflikt, da hadde vi eksempelet tvilsom og taus tidligere, hvor det oppstod en interessekonflikt som gjorde at du ikke var objektiv lenger, fordi at du hadde en informasjon som... Klienten vil ha nytte av, men som du ikke kunne gi til klienten på grunn av din taushetsplikt. Da oppstod en interessekonflikt. Neste prinsipp er jo at du har faglig kompetanse. Tilegne og opprettholde nødvendig faglig kunnskap. Opptre aktsomt i samsvar med faglige og profesjonsstandarder. Nøktig, grundig og til rett tid. Opplyse om begrensninger ved tjenester for å unngå mulige feiltolkninger. Eksempel, revisor påtar seg oppdrag teamet ikke har tilstrekkelig kunnskap til å gjennomføre, da representerer det en egen interessetrussel. For da har du på en måte en interesse i klienten og kanskje må kompensere for at revisjonsteamet ikke har en tilstrekkelig kompetanse. Eller honoraret settes så lavt at oppdraget vanskelig kan utføres i samsvar med lov, forskrift og faglige standarder. Da, det å representere en egen interessetrussel, nevnt i 240.1. Da vil du jo ha en egen interesse i klienten, utover, altså, da er du interessert i på en måte å få gjort, kanskje sluntre litt unna for å klare å holde fortjeneste på oppdraget, selv om honoraret er satt lavt. Konfidensialitet kan revisor eliminere sin viten, for eksempel underslag, uetisk adferd hos klienten, hos annen klient av revisor oppdages. Ikke i opplysninger som en under sin virksomhet har fått kjennskap til, videre til mottakere utenfor revisjonsselskapet. Altså man må holde det. Du må være klar over taushetsplikten din. Du kan ikke gå til andre interessenter. Dersom du får vite noe på et oppdrag, så kan ikke du overføre den kunnskapen til et annet oppdrag. Jeg tror det eksempelet på dette er jo den taus og tvilsom vi hadde litt tidligere her. Profesjonell adferd. Prinsippet om profesjonell adferd pålegger revisor å følge lover og forskrifter og unngå enhver handling som kan svekke revisjonsprofesjons
omdømme. Dette omfatter handlinger som en fornuftig opplyst tredjepart, med kjennskap til alle relevante opplysninger vil mene skade på revisjonsprofesjons gode omdømme. Da. Profesjonell adferd. Dette jo bærebjelken i revisjon. Det jo salg av tillit. Altså, det jo to ting. Altså, to viktigste prinsipper med revisor jo på en måte at den har at en person han uavhengig, en person du har tillit til, at som ikke kjøpt og betalt av noen av partene, egentlig. Og det andre at den har kompetanse. At den har kompetanse. Men når det gjelder dette med uavhengigheten, så det, henger jo det innmari høyt. Du vil ha en som ikke farget av hverken oppdragsgiver eller den som blir kontrollert. Og da har vi jo tidligere vært innom de to begrepene knyttet til uavhengighet, nemlig infect og in appearance på engelsk, eller altså reell eller virkelig uavhengighet, og tilsynelatende uavhengighet, som vi da har vært innom tidligere. Legg da merke til at hvis dere blar bakerst, der står det at se definisjoner bakerst i reglene, så er det viktig å være klar over at dere bakerst i reglene har en ordliste eller definisjoner. Hvis dere slår det på side 915, så står det der at i disse reglene har uttrykket nedenfor følgende betydning, og da står det definisjon av en del begrep som brukt i de etiske reglene. Og der står jo da blant annet under uavhengighet på side 917, så står jo uavhengighet, grunnholdning og innstilling, altså virkelig uavhengigheten, independence in mind, mener jeg. Og så står det også fremstått som uavhengighet, independence in appearance, definert da. Bare så ikke opps på det, det kan jo være til hjelp i noen tilfeller. Ja, for øvrig har vært diskutert da om hvorvidt man i revisorselskap skal omtale kunder som kunder eller klienter. Og i regelverket her så benyttes da klienter. Når det gjelder habilitet, så må du jo også kjenne på hva du føler selv da. Om det er riktig å gå på gangen, kontra at det kan være best for saken at du er til stede fordi at du har for eksempel at du har kunnskap om ting. Ikke bare kompetanse, men også kanskje at du vet ting om saksforholdet. Og da må du vurdere hva som best for saken, om du til tross for din litt tvilsom habilitet bør være til stede eller ikke. Men hvis det sånn at du føler at det er riktig å være til stede, så må du i hvert fall alltid si fra om din skrantende habilitet, altså din stilling i saken. Men av og til så kan det jo være nyttig at revisor kanskje er til stede og deltar i en del ting, men de må flagge hvor han står da. Man sier mange har vært diskutert, altså noen mener at en revisor er like mye lege og prest enn tallknuser, når klienten er i vanskeligheter. Et begrep som er brukt her, det er at det skal god moral til for det, særlig stikk som metervare. Altså at det er jo ting er jo fleksibelt. Dere kjenner jo til at det årsresultatet som står helt nederst i et regnskap, det er jo ikke det absolutte tallet, det er jo ofte gjerne et intervall som det kan inneholde, fordi at mye av regnskapet baserer jo på vurderingsregler. Sant? Men det er klart at hvis intervallet går derfra til dit, så må du jo operere innenfor det, men og ikke la det på en måte strekke ut over i det urimelige og nesten det uærlige og umoralske, men du må jo holde det innenfor den strikken, eller innenfor intervallet. Det er jo liksom, det er grenser for hvor langt du kan strekke det, for eksempel i å være enig i en vurdering av et varelager hos en klient, for eksempel. Ja, vi skal bare se på profesjonell adferd, et lite case knyttet til det. Tre eksempel. Hva vil du tolerere, hva vil du anbefale å være med på og ikke av følgende? Vi tenker oss at daglig leder i Klenten AS fyller 60 år, og som revisor blir invitert til en privat markering av denne dagen hjemme hos ham. Etter lang tid med god kontakt i jobben er det blitt gode venner. Kan du akseptere denne invitasjonen? Det er det ene caset. Skal vi bare ta alle tre først, kanskje? Og så står det, neste case er daglig leder i Klenten fyller 60 år, og som revisor blir invitert til markering av denne dagen med lunsj i deres kantine. Du har revidert Klenten i 10 år. Kan du delta på arrangementet? Og det siste, det er jo da jubileum for selskapet, som er 50-årsjubileum.
med storslagen fest, tilstelning, hvor alle samarbeid, der alle i bransjen, samarbeidspartner betydelig kunne ha invitert, og det skal til med å være en stand-up-komiker til stede, og det ble servert god mat og drikke. Kan du delta av arrangementet? Ja, det tre forskjellige case. Jeg tror, jeg tenker litt på det her nå, altså en måte å illustrere dette på, liksom, det følgende. Hvis Se og Hør, ikke Se og Hør, men eller Finansavisen eller Dagens Næringsliv dukket opp, ville du ført ubehag og blitt tatt bilde av? Tror jeg kan være en god tanke for å vurdere casen, skjønner dere? Det ville sannsynligvis vært fullstendig legitimt å bli tatt bilde av på den 50-årsjubileet. Selv om du på en måte, da du med på en måte å spise og drikke på det du selv skal godta som forholdsberettiget da. Men likevel, sant? Men det jo på en måte, så at de stiller opp, ja her nå har vi hele gjengen, og så borte så står revisoren, sant, i bustika, sant? Det greit nok det. 60-årsdag, men her det hos klienten, vel også greit. Fordi at det på en måte i offentligheten. Du sammen, alle ser at du der, det på selskapets lokaler, og det... Den tilstegningen jo der, og det ikke noe problem å bli tatt bilde av. Men du hadde sannsynligvis dratt jakka over hauet på vei inn på Bygdøy, eller altså, i Holmenkollåsen eller noe sånt, på vei inn til et privat selskap foran dagleder. Da blir det for nært. Da blir det for nært. Er du ikke med meg? Er du ikke enig? Sånn, og jeg tror kanskje en grei rettesnor, rett og slett tenk at om det ubehagelig eller behagelig, du helst ikke vil bli tatt bilde av, da har det gått for langt. Da det en situasjon som du egentlig ikke burde vært på. I sponsorservice-saken så var det jo en del kritikk mot revisor, han var vel med på noe sånn, det var ikke noe ompa-tur med dagleder, etter oktoberfest i München blant annet. Det var nok også en del, litt for nær relasjon, tror jeg. Ok, jeg skal se litt videre på 200, altså det som, dette her, da vi over på side 899 i revisorhåndbok, og det her altså en del eksempel på forhold som du som praktiserende revisor da, må vurdere. Det er altså del B av reglementet. Det starter jo på side 896, og så står det der da hva praktiserende revisor må vurdere og forholde seg til i forhold til en del forhold. Og etter dem som vi nevnte, etter den innledningen, så har vi da klientoppdrag. Revisors tiltreden, revidere venner, det kan medføre en fortrolighetstrussel, langvarig forbindelse mellom sentrale personer i revisjonsselskapet og attestasjonsklienten er ikke spesielt heldig. Det medfører en revisjonstrussel. I de tilfellene jeg ble forespurt om å være revisor for venner, så sa jeg at jeg ville ikke ødelegge et godt vennskap med å være revisor for det. Og det er faktisk sant da, for da plutselig så skal du ha en hyggelig kveld og så sitte og diskutere skattefradrag og sånne ting. Det er ikke spesielt bra for vennskapet heller, spør du meg da. Da er det bedre å snakke om andre ting. Båter eller noe sånt, ja. Revisors fratreden, ofte er lett... Ja, spørsmålet er... I forbindelse med fratreden, så er det jo ofte det letteste å bare si opp oppdraget. Du er drittlig klienten, sant? Du vil bare bli ferdig med det. Men det ofte kan det være samfunnstjenlig at du står og løper ut. Du må vurdere om det kanskje du kan hjelpe klienten gjennom kneika ved å holde ut litt til. Men det er klart, selv om det ofte kan være lettest å si opp da. Ja, klientoppdraget, skal vi se, 220 er interessekonflikter, der har ikke noe spesielt, egentlig. Bare henviser der til for eksempel dette, den taus og tvilsom case. Når det gjelder honorar, da, så kan det oppstå trusler mot etterlevelsen av det grunnleggende prinsipp som følge av at størrelsen på honoraret. Det kan for eksempel oppstå en egen interessetrussel i forhold til faglig kompetanse og tilbørlig aksomhet hvis honoraret er så lavt, at det kan bli vanskelig å utføre oppdrag i samsvar med lov, forskrifter og gjeldende faglige standarder.
Som sagt, i Norge så er det kun en verbal beskrivelse på at størrelsen av et honorar ikke, fra en kilde ikke skal være så stort at det påvirker habiliteten din. Ikke noe tallmessig tall der, men i en artikkel i Revisjon og regnskap nummer 3/2009 så forsvaret snakkes da for en, å sette en grense for eksempel 20%, sånn som det er gjort i Danmark. Markedsføring. Kan revisor drive markedsføring? Da jeg studerte revisjon på midten av 80-tallet cirka, da var det ikke lov for revisjonsselskap, ikke lov å reklamere. Hadde ikke lov å drive med reklame. Men nå har de jo det. Det er jo bare å gå på en tippeligakamp det. Så ser dere jo ganske mange revisjonsselskap har navnet sitt på reklameskilt, både her i Molde og rundt omkring ellers. Og Northug, hva slags revisjonsselskap forbinder dere med Northug? BDO. Det er jo sterk link der, da, for å si det sånn. Så det er tillatt. Revisor kan drive markedsføring og salgsarbeid overfor potensielle og eksisterende kunder for å bli den foretrukne samarbeidspartner. Og skape identitet, tillit, lojalitet og forventninger og synliggjøre kompetanse og ferdigheter. Men det sies at markedsføring av revisor må ikke bringe profesjon i vanry. Så vil jeg bare gjøre dere oppmerksom på en liten sak her som er lett å glemme. Det er nemlig at vi har noe som heter god revisorskikk. Den er ikke særlig omfattende. Hvis dere blarer på side 918. Så ser dere der cirka en halv side som heter regler for god revisorskikk. Må ikke blandes sammen med regler for god revisjonsskikk. For de er jo ganske omfattende. De er jo mange hundre sider. Men dette er god revisorskikk på en halv side. Og det er rett og slett skikk og bruk revisorer imellom og mellom revisor og kunde. Skikk og bruk revisorer imellom og mellom revisor og kunde. Og den er jo nå blitt ganske, og forskjellig, ikke bare kunde, men allmennheten da. Den er nå blitt relativt begrenset. Men i paragraf 2-4 der så står det at påtar revisor seg et spesialoppdrag for en oppdragsgiver som har en annen revisor til å ivareta revisorfunksjon, skal virksomhetens revisor underrettes om oppdraget og samarbeid innledes med denne, med mindre helt spesielle forhold tilsier noe annet. Så du skal ta kontakt da. Men ofte er jo, altså det, av og til så må jo jobbe, så kan ikke selskapets revisor selv gjøre den jobben. De må finne en annen revisor. Og det er ofte sånn at det er kanskje en selskapsrevisor som da kjenner til hvem de kan ta kontakt med. Slik at vanligvis så blir det jo, så det er ofte, vanligvis er det ikke noe problem å i hensyn ta, ivareta det her kravet her da. Så har vi dette med gaver. Revisor eller revisors nærstående kan bli tilbudt gaver eller andre oppmerksomheter fra en klient. Et slikt tilbud medfører vanligvis trussel mot etterlevelsen av de grunnleggende prinsipp. Det kan for eksempel oppstå egeninteressetrusler mot objektiviteten hvis revisor mottar en gave fra en klient. Presstrusler mot objektiviteten kan oppstå som følge av muligheten til at slike tilbud blir offentliggjort. Og det er nettopp det som er sentrale her, at for å si sånn, gaven bør ikke ha et større omfang enn at det er uproblematisk at det blir offentliggjort. For hvis det ikke, så kan det være et press, kan det pålegge seg press. Det er mange som sier at det er lettere å gi en gave enn å ta imot en gave. Jeg må jo si at jeg ofte synes det er forferdelig vanskelig å finne gaver i, men det er helt noe annet. Men det er jo litt sånn at den som ga mottakeren kan jo ofte komme i en situasjon og at liksom gjennytelse om å få balanse her og skrive opp hva naboen ga til konfirmanten en år, slik at du selv vet hva du skal gi om to år. Etter en sånn. Men så du må jo, det kan av og til være vanskelig å også ta imot gaver, og det må ikke bli sånn omfang av gaven at det kan skade et press. Så, ok, jeg tar imot den, men det her må jo ingen få vite. Og så kan det også, det kan også være oppstå en egen interessetrussel da. Men jeg tror vanligvis så vil du, kan oppstå en presstrussel. Eller en fortrolighetstrussel, aksept av gave eller særbehandling fra en klient, med mindre verdien er klart ubetydelig. Så det er jo, det bør ikke være noe stort omfang av det her da. Vær obs på det.
Ja, uavhengighet, attestasjonsoppdrag, definisjonen av bakerste reglene har jeg tatt for meg. Det er viktig å framstå, ikke bare å være uavhengig, men å framstå som uavhengig. Hva kan en rimelig opplyst tredjepart oppfatte som uakseptabelt? De etiske reglene krever uavhengighet ved attestasjonsoppdrag, og for samarbeidende selskap gjelder uavhengighetskravet for samtlige parter. Og så er spørsmålet, hva går egentlig disse reglene ut på? Altså, poenget er at hvis det identifiseres trusler mot uavhengigheten som ikke er klart ubetydelige, og revisjonsselskapet bestemmer seg for å påta seg opp, eller fortsatt oppdraget, må beslutningen dokumenteres. Dokumentasjonen må omfatte en beskrivelse av de identifiserte truslene og hvilke forholdsregler som er anvendt for å eliminere eller redusere truslene til et akseptabelt nivå. Og her er det her er omtalt flere plasser enn i de etikkreglene. Det er også omtalt i den ISQC kvalitetsstandarden, punkt 20-25 og A7-17. Og det står også omtalt i internasjonale rammeverket for attestasjonsoppdrag. Og det er også punkt 4-6, også i ISA 220. For øvrig, over påske så skal jeg ta en gjennomgang av alle ISA-ene med dere. Altså jeg kommer til å legge ut dem som PowerPoint, hvor vi går gjennom litt og tar litt dypdykk i alle ISA-ene, så vi har en godt gjennom alle sammen, så vi kan bli kjent i det regelverket. Litt dypdykk og litt sånn overordnet gjennomgang. Ok, altså poenget er at man observerer trusler, og poenget er at du da må redusere, eller enten eliminere eller redusere trusselen til et akseptabelt nivå. Og som sagt, så kan ofte effekten av det her være at du må si fra det oppdraget. Eneste måten å redusere trusselen på er å si fra seg oppdraget. Det er klart, eksempelvis, hvis habiliteten går på partnernivå, så hjelper det ikke å bytte partner, for da har du jo, altså i forhold til uavhengighet, Så da har du jo smitteeffekten. Alle partnere må vurderes som om det var revisor selv. Mens det er klart, hvis du har en trussel ved at en medarbeider har en jobber på et selskap der faren har noen eierinteresser, vel, så kan altså den trusselen elimineres i forhold til de objektive reglene ved at revisormedarbeideren tas av det oppdraget og settes på andre oppdrag, slik at den ikke er på det oppdraget. For da gjelder jo de objektive habilitetsreglene gjelder jo for en revisormedarbeider kun på det enkelte oppdrag. Men det kan jo hende at det at folk vet at han jobber i selskapet som reviderer i det revisjonsselskapet som reviderer det selskapet der faren har aksjer. Og det kan jo hende at den subjektive trusselen da er så stor likevel, at folk vil på en måte reagere på at han jobber i selskapet som revisjonsselskapet som reviderer selskapet der faren har aksjer. Og det kan jo hende at de da eneste måte å eliminere trusselbildet på, vil være rett og slett kanskje å si opp enten ansatte, revisormedarbeideren, eller å si fra seg oppdraget. Så liksom man må på en måte få ned på et akseptabelt nivå. Det kan hende at trusselen blir redusert tilstrekkelig ved å sette han på av det oppdraget. Men det kan også hende at det ikke er nok, at du rett og slett kanskje må si opp oppdraget for å eliminere trusselen fullstendig. Så det er det som er tanken bak, det er på en måte å identifisere en trussel, og så må du vurdere tiltak for enten å redusere eller fullstendig eliminere trusselen. Ja, så det var etikk, og da skal vi slå av her, for da skal vi ta for oss noen oppgaver. Ha det bra.